til et ting som heldur man snakker om igjen i hevda, i høttene. Det legg mest til hvordan Satan arbeider. Satan, okkara futjende. Okkara salar futjende. Han en ante. Legg mest til at han brukar lign. Han feir lignarinnar. Og her som lign kommer inn og onkur elita eller onkur valda personar sita at til lignene. Så fettler alt. Tog at det blir det som dominerande og mest aksepterat, vorst. Og det kommer inn i skolanar, og det kommer inn i alle lærestånar, alle vysenda menn, hvis du ikke trorst hesson, så det bare ut, Trorst du ikke menningarlærer, så slipper ikke være lærere negastan. Hvis du ikke trorst menningarlærerne. Og så snart kommer det her inn i øysene, at hvis du ikke gavtekur sodomi, hvis du kallar det sodomi, eller du kallar det sjukklighet, eller kallar det synd, og det møte du, så du vrekaver. Så kan du ikke brukast. Og det hent du på angatøy. Det hent du på angatøy. Og det et engst ord som heter priestcraft. Det at det særlig i katolske kyrkjen, at det prester som brukar sånne posisjon til at trøllbinda folk, til at halda det i sin makt, du varst da, prester. Priestcraft, det egentlig et slavgante, men det manipulasjon. Og til det som gong fyrir seg nu, Satan brukte prester i mye katolska prester, men nu brukar han vysendamenn. Ja, men vysendamennene sier det her. Ikke bare øyn, men atler. Så du kan spørre tia. Hatt avgrøyt, vysendamenner har tala. Vysendamenner har tala. Og varst du nu? Det ikke til at atler vysendamenn halda det, men det tog at det kommer fra ankron særligen sted, ankron særligen lærestående, og i Amerika, og Bretlandet, Paris, ankron sånn, 3-4 er de største og viktigaste. Hvis det kommer herifra, og kommer fra ankron virkjenten, vysenda blæge som kommer ut av fra mannen, og ankron skriver her, og så det til handan kanningen her, handan kanningen, men det er ikke til at det sannøyd. Men tog at det bare en mening som blir knappelig bare, hva skal vi si, politisk korrekt. Du måste mene det her. Tog at medien hever korsvis ned, det myndast av så trust og i andan. Og det har skapt bare vi endertøkker. Vi sier det nå ofte, og ja, men alt sier det her. Ja, men altså, jeg har ikke hørt, altså, hatt det alle stedene nå, du varst. Du kan, altså, du steinbort hvis du ikke varst av oss her. Kvært? Folk født homoseksuell? Det de ikke. Hatta kjemur bæra orsaka av ytre avskan og en forvirra av sinne hatta ikke oi kromosomen eller DNA eller nøkron. Hatta ikke fysiskt. Og så tås det om kinsskifte. Ongen hever nekkant skift kin, ongen hever nekkant skifta kin. Du kanst ikke brøyta DNA og kromosom. Du kanst avvirka hormon, og du kanst skjere av en menneske og operera okkur annet på. Så det ser ut som hitt kine, og det kan mala seg og ditten datten, og så ja, men hikka nu.
Nu hever han till lika som det som han føler sig som. Han føler sig som at det er, til han forvirrar. Og det eneste til det har gjort vi hans likam at det har lagt han. Han ikke blivet til konfolk. Og det var han ångan tog. Ja, men hik lagt han kunne befrukta et egg og karat inn i bøtjen og noen tar kunne gjøre, og så kan han bæra det inn i bøtjen og sjåan det ikke under løvmauer, men hik bæra han det inn i bøtjen og nu skjer det opp, nu har han født badne, vi djev hånden og keisarsnitt. Han har ånga bopper at det djev til brøst. Og det kunne det slett ikke gjøre. Det kunne ikke framlega bopper som at her. Kunne det. Så etter alt simpelt hen så skøytbort. Og nu skulle folk kunna lauliga, alltså nu började det snacka om det. Alltså det kom ju i ören London att det skulle lauliga kunna skifta kin till vårt. Och hette exploderar det kommer att växa och bröja sig. Men det bara tog att man har öppnat fyra då i hötterna följt. Och man så att det ner i badnasalna. Ung bøtten det så ikke den stande utan etten at det har troplaga vi at bøtten blev fullstendig forvirra. Det vet ikke hva det er oppe eller nyer altså. Ty ikke hever en naturlig ordan. Alt er fleksibelt, alt er flautande. Halda deg. Ja, så er kaos, varst du, og så var det ikke nekka. Nå, det er, altså, den tøyen her, gjev meg kraft, altså. Øysene for jeg tås av vujar om at her, sagt du, voisynden, darwinismen fører et år fram for alt det her fenomenet, med vi manne, og et nytt høyde som er samkjentur. Homosexual, det var det. Men til et nytt år som er uilete av nødjan tankabuna. Det er en nætjen kaisar som har finnet nødj klæger. Det som er uileten klæger. Men det som at året er uilete, det er liknende. Det at hvis du sier at hvis du brukar ordet samkjentur, så vi kjenner du det som et veriligt, laknaligt fenomen. Til det som han er. Så har du ikke rett til å si noe med det, hvis det er det som han er, han kan ikke kjøre vitt. Sier du? Du er hatt en liggen. Jeg har sagt det nå i 11 år. Men hvis du sier det eldre året, det opprunalige året, han er en sodomittur. Så er det noe helt annet. Så spåres det atter til først og at det kommer fyrir i Bibelen. Med vi mannen, menn vi mannen. Og så var det. Alt dette fenomenet her, med vi mannen, som Paulus også tar om i Rom 8, det fører fra til naturlig omgjengen og ivrig handan som er imot natur. Ja, så har du en annan, så har du era bagasje, så har du en annan tøtning, og det er en bibelske tøtningeren. Så du hatt det liggen, og det kommer inn i noen voisendene. Ja, men voisendamennene sier, laknene sier, ja, men varst du ikke, tar jeg funnet det av. Nå sier jeg der hatta, og nå sier jeg der hatta. Jeg tar brøydest alle tøyene hva det sier. Det brøydest alle tøyene hva det sier. Men Guds ord brøydest ikke, og han har sagt sannlagen om alt, og han har rett. Øysen om det, at gjøren er fløtt.
Hon vikast ikke. Hon hever en brøyt og en langt til en bølter ikke. Men det er bor. Ikke til hvis du gonger ut nå lengt, så først du det av. Men jøren hever sin enda. Gledebåskapen skulle prætikas til enda gjærarinnar. Jøren hever en enda. En enda. Det har alltid lagt seg her. Kom nå, står det. Ja. Og en enda. Du kommer til en enda, du kan ikke være langkur. Hun hever bare en paul til Norrpaulen. Godt å vite at det her, altså. Og fullar høyder, altså. Jeg føler meg pura frujan av Atlasens vassun her, altså. Voisenda mennene sier, jeg skuit jo hva det sier. Da kan etter en lorst, tvarmet til lenkan, og sette han i halsen. Det er fotler i liggen. Adler tar ovast og i NASA er det frumurarar. Adler. Frumurarar. Ja. Og tar halta gjørende bundna og liggen. Så igjen 2015 har folk rundt om, eller ut om alla gjørende gjørst matingar, om noen kurva kan matast nekkast den i hjørne. De kan ikke matast. Har prøva vi lasar etter vattnet noen 22 kilometer, pura flatt. Har 80 av vera 8,5 meter av bulti av vattnet, ja, det bølna opp. Det slett ikke bare til å lysa lasara etter vattnet, men det er bare til. Sørst du, gjøren så stor som det skjer av vera, og det rundt som det skjer av vera, så hever kurvan og en formel. Det kan råknast ut. Først du så langt ut, så det vera en tann kurvan. Men tann kurvan finst ikke nekrastane av gjørene. Hon finst ikke. Og det kan du si av folk, de flennar berettar. Tog at de jo trøllbunden, de forganda av så kallar voisint. Det ligger. Det har omgått vært på mannen. Og nå tvattler de til at de skulle opp på Mars. Mars ikke en gang planet å fære på. Da kunne de ikke fære på her. Stjøttene der bare en mellom 6 og 12.000 kilometer oppe. Der det festar ui et kvalv som i hjørnet, som fast. Fast kvalv. Og der fastar ui her. Og der kom en dag bokstavlig at ristast ur kvalven og detta nere hjørnet. Bokstavlig. Just som Bibelen sier. Bibelen sier at stjøttene skulle falla fra himmelen. Bibelen sier ikke at det skal komme et meteoritta hev fra himmelen. Det sier Bibelen slett ikke. Bibelen mener det som hun sier det som hun mener, og du kan sluta av det. Jeg lurer av alt som Bibelen sier, og lurer slett ikke av voisint. Jeg prøver ikke. Jeg vil ikke ha et år som nekar voisint av meg, og sier nekar som helst. Men jeg vil ha alt som god til å si om alt. Da han var rett i øtlun. Jøren fløt, og hun still. Vi bygger ikke av en planet en gang. We are not on a planet, we are on a plane. Vi av en hva skal man säga? Og en fløto. Og en større fløto. Rundare. Når kveves du gonger halt ut av endan, ånden verger her så kallt, og her bøllamyst. Men du kommer ut her, og ta ryser, ta hagri opp, og du kommer ut til et fristepunkt her, og ta det bare fast. Ta det bare opp etter.
Og det heldur den her kvalven som i hjørnet. Bibelen sier det at det kvalv i hjørnet. Og Jobb sier det at det kvalv som et bratt skåjeglær. Like a molten looking glass. Og det hva det Det her, det fast. Du kanst ikke være dumta. Og elitan av hjørnet, de vet det, de sier det av først. Men som en joke, men de vet det. De vet at det her, og de slipper ikke dum. Og de vil halde akkurat bunden i liggen. Tog at han liggen som nu ræver, hun vil være så i 500 år, og det blir ikke til å brøte henne. Men hon langt bråten. Guds år sier meg satt. Gud sier meg satt. Jeg gjør henne fløt. Hon vikast ikke. Og ta Josva bei Saul og manna stekka, og de stekka av. Ja, men så var det de som stekka av. De stekka av. Og Salmon 19 sier til at Saulen ferast, hon fyrir utrønne kamare, hon ferast henne av seg ras, og så kommer hun atter. Det er altså, hon hever et punkt her som Gud sier at hon byrjar, så fer hon henne ras, og så kommer hun atter. Og det har vi se, tar det var korst, at det her balloner opp, jeg vet ikke, 130.000 føtter, og så er hun hinge her en evighet, og filma rundt og vart. For det første alltid pura flatt, og så sørst du, solen av hver hun kommer. Hun kommer ferande, og hun vekser. Og så fer hun, og så venter hun, og så fer hun en æra kaus. Hun ferast og en ring, og en flættar gjør. Jeg vet at det 100 av oss folk som flenner at man tar seg etter. Eller ikke han skjøte. Det så. Og solen slett ikke flere tusen for større enn jøren. Hun flere tusen for minne. Hun ikke større enn 8,5 kilometer i diameter. Og hun ikke hakkere enn minne enn 6,000 kilometer oppe. Hun inne i kvalven. Oman för atmosfär, oman för luften av tjockon. Men in i under kvalven, här hever hon lukka som ett kammar, ett avvist plats. Ja, kammar. Jag säger kammar. Just det som Guds år säger. Och här ferast hon. Hon hanker här. Och mannen ösnen. Det stod til å vite. Jeg var myndelig stod til. Så sier folk til at jeg blevet hjernavaskaver. Jo, endelig blevet hjernavaskaver. Guds året vask at han skitten ut. Ikke bare hatta, men alt ting. Spolaver. Så ikke sannløkene alt ting. Og så ikke heime hvordan satt ned i lorsta ned, fotler i liggen. Satansliggen. Og Bibelen tåsar voisint, og nevner det øynafer, året science. Og her stender det science, falsely so-called. Vitenskaperen, falslig så kattlaver. Han vil kattlaver vitenskaper, men det ikke vitenskaper. Det ikke vitenskaper. Det det ikke. Det liggen. Liggen. Hvis du fart darven ut, så så grulig, og så sørst her, og jeg gjør en fløt, og først, og alt det her. Og så sørst det her, videre inn i en lukkaven systemet. Det det som Bibelen sier. Videre ikke av gjørende, men videre ui gjørende. Nu sagt du på en, vi så inn i en kulen, nei, det det ikke. Vi drar en fløto, men forstilla der en rundt av laukako, og så kører mamma den og sort uillat om man lever. Og så klart, og så låk, til at
så att flöten inte ska där eller för flowar ska äta audio sort. Det är akkurat här som kvalv vi är inne i ojörne. Men görne flöt. Tar då som Sorpaul, det är inte Sorpauler. Han finns det inte. Tar tecknat det som ett kontinent, det är inte kontinent. Det är det inte. Tar Kanada här i Altrusjonen. Admiral Byrd är han. Han för in av isen här vi 3500 hermanon och vi skip och mätet till att vara här näkvar och tar var veck tror jag är. Skulle du cykla runt om Antarktika och färra in av isen och sånt. Och tar kom så att du satt så här över det men det var så rävliga längta cykla runt. Tar skilt över 3000 kilometer. Och det passar inte att det är 3000 kilometer runt om Antarktika. Och det tog över 3 år. Kvar hade det skilt? Runt om alla hjörna. Inte runt om hjörna så, men flatt. Det hade skilt runt om Oisringen åttast. Kvoi är en väggur på 200 fötter hövor tar du kommer till Antarktika, alla städerna, det är det. Och det är slett inte tar du kommer till Nordpolen. Det är tog att vi har kommit så långt från solen att det kommer till en fristepunkt här. Och så och tar du gånger in att han isen så blir det bara hackre. Och här är nog ett punkt tar likva skall ödas för att vara Sorpaulen. Det är det slett. Tar jag bara sagt, vad skvatt, Sorpaulen är här och han är slett här. Sorpaulen är inte till, han har ångat värd till. Och han värd ångat till. Här gör en väldigt runt som tar sig under runt. Här är väldigt en bastur. Så har ju Bibeln sagt attor. Görna runt om görna. Det säger en ångant höj. Jesus självor säger. Han som skapar i allt. Han säger. Till ista endamarsk. Gäraren här. Even unto the uttermost part. Enta at ista parte. Ista. Så först du åtast. Så kommer du till en väljan ända. Du kan inte färra långur. Gör runt som en baltur så kan du alltid färra långur. Nej. Det passar inte. Jesus är sannor i ötlun som han säger. Och Darwin och Satan och Voisint löjer och i ötlun som tar sig. Utan det som är sån voisint, till det som kan demonstreras och entertäckas. Men voisint är längst färre bort från tog. Det är en 200-300 år sedan. Det ska hålla åter till 1600-talet. Att komma till sanna voisint. Men sanna voisint är finnas det där. Men det tar som vi känner god och tryck på hans år. Här kan du finna sanna voisindaman. Tar som evnakta god. Tar fotler i liggen på en av vägen. Och här är ångens handla ut dem. Ången. Fotler i liggen. Så att folk kan bara tryggva tusen det är färna tryggva i det. Att det blir en pura kokbort kvart kini vi vågar allt det här. Flyter allt det ut. Det kan du bara tryggva hvis du langt hever evnokta god, evnokta bøyblina, du ikke langt trust av Jesus ordentlig. Du kan godt si at det, men du trust ikke bøyblina, du er ikke en bøyblina tryggvande. Så du måst tryggva Darwin først, og du trust Ødlensen Svansson til tryggva i det. Du en sannur bøyblina tryggvande, så er ikke plass for jeg snær. Tog det som jag har sagt før, at det hele er bare læ, og man har læ av liggen. Ta øyna før til det nasta, som før til det nasta, som før til det nasta.
kommer du inn ut her at sånn at god til å skapa, og Bibelen sånn, og kommer du enda her til at du sagt gjør fløt, så brottnar og brestur handan her ballonen her, og alt fretgasset for ut, alt det der latergasset, og det blir bare så laterligt, det høyla alt. Du bare flenner etter, og tilværen for et annet sammenheng. Flora, kom her. Et annet sammenheng. Og når bøyna standa. Fullstendig ørvise. Og du blir frujur. Ja, men hatt det som det tror for 500 år siden. Ja. Og ta fanns du sånn bibeltryggvande kristenfolk. Begge Calvin og Luther. Og alle reformatørene tro og tog. Som sier det nå. Tar visst du da? Tar visst du da? Og tar spotte alltid, ja, men så helt du til, hvis du sigler her, så først du det av, og jeg vil ikke. Jeg har langt sagt det kun. At gjøre en fløt, men du kommer til å mur til endan, tar du kommer først nå langt ut, men han ikke kan fære her. God kan fære her. God har sagt dere. Det stender ikke jobb, at jøren som et innsigle, fra en innsiglesringe, et innsigle, her som endan venter opp, endan du brenner og stearinljøslager, og du brenner stearin, og det renner her, og så truster du ringene. Og så et innsigle her til å si at fjallene og alt landsleie av jørene til midt i, og det som tar for opp til enden. Tøy kommer du til en mur åttast av hjørne. Vi kallar det Antarktika. Men først du langer inn og her, så du langer vekk fra hjørne og fra solen, og det blir så eventyrlig kaldt og rævlig her i vinter. Og du først bare hagre opp, så er det 1000 føtter. Og det blir bare vi for hagre opp. Og du kan slett ikke være her, så vil du bare få atter. Og det det som hendte. Tjatt som har vært her. Og så andre våre, så har det bare lukka. Og ikke slipper inn av Antarktika, utan akkurat avvist øke, her slipper, men det skal være under oppsøyn, og så bare 2 dager, eller et eller annet, og så har jeg matter. Og ikke slipper det her. Tja folk som trygg var menningarlærere, tja Darwin og Satan. Her, da har du avnokta skaparen. For det første så er det ingen sinn til, og ingen absolutter etikker, ingen absolutt rett og rengt. Og du tror ja, men vi kommer bare fra sluime. Og du heldig til vi kommer angsten fra, og vi mennas til nekka møyr, og du heldig til at vi var ångane sværa fyrir. Skulle ikke standa til svars fyrir nekka som helst. Så det om skilte sier så, men det så nær til å være dævlar i likam som de kunne være. Og det blir bare om rævlig spittling. Det blir bare om, eller det framkallar spittlo. Du spittler menneskene vi er snær. Du sendte en teltepost til allar studenterskolalærere og i Färjön som lærer biologi og det, og Bei Kamstelle og Klaksvik og Glasy Havn, jeg vet ikke hva det var, 1820. Jeg bad å gjøre seg til grått, at jeg skulle standa framfor god til å døme deg, og standa til svars for at jeg var spilt et helt atterlig, og atterlig av ungdommet, og skrikt godstrunne ur tåra gjørstun, og gjørst deg til ateister. Vi har læra deg
Darwins lign. Du framløyer satanister vi er snær. Og spittlingen teker bara digas, det er bara ingen ente. Ingen ente. Nei, man kunne snakka sånn, jeg orsker kvalitet trøytter, men jeg måtte sige stingen her, i ødelen føren. Og Jesu navn, amen.